이거. Kanskje ikke helt i toppform enda, men Stian Skjæraug begynner å nærme seg sin gamle form etter skulderoperasjonen i april. Nei, jeg har flyttet den lange bicepsen da, ned her og festet den på nytt da. Ja, så har de gått inn her tre plasser på sånn skikkhjul da, og festet en leddleppe da. Så det ganske fancy operasjon. Det mye som pisser også da. Seks måneder med opptrening har gitt resultater, og første konkurranse etter operasjonen i slutten av november. Første konkurranse litt optimistisk, da, men det en konkurranse om en måned i Tyskland, en World Cup. Og da skulle planen å være med i Fritzene bare, da, bare for å komme litt i gang egentlig. Det bra for å ha noe å trene mot. Men også er det neste år, så er de... Det jo nordisk på våren, som kanskje største på våren. Og så på høsten da, som så er det EM og VM da, som de soleklare målene neste år da. Med frisk skulder har landslagstreneren planene klare for 25-åringen. Først og fremst er om å komme tilbake i samme form som har vært i OL. Han trenger det å ta noe nytt inn i hans øvelse for neste OL. Så først og fremst er om å komme tilbake i god form og skadefri. Så det vi har på den situasjonen som vi må bremse litt han, fordi det veldig ivrig å komme tilbake. Vil du si det i rute for OL 2020? Ja, det er vanskelig å si. Jeg håper jo det. Nå jeg ikke helt sikker på om skulderen har blitt helt bra, men det lover godt da. Så hvis det fortsetter sånn, så føler jeg at jeg i rute da. Det er greit å få den på film da.